Det jeg prøver å fortelle om i bildene mine er om angst. At vi lever i et samfunn som virkelig skaper angst. Og angsten oppstår, tror jeg, ut fra isolasjon. Hvis du tenker deg små barn om natta, for eksempel når de ligger alene og våkner, og skriker og vil at noen skal være hos dem, så blir de redde. Og jeg tenker voksne mennesker, de er vel ofte også skrike, de er ofte alene, selv om det er som andre mennesker. Det kan ikke skrike, for det er ikke noe vi gjør i vårt samfunn vårt. Men taget når det har blitt gæren, når det er gæren så kan du skrike, for det er fordi at du er gæren. Og tenk på hvem skal gjøre samfunnet innenforstått med at det er skrikende, det har med menneskelighet å gjøre. En av grunnene til at jeg lager bilder er at det er arbeidet mitt. At det er det jeg tjener penger på og lever av. En annen sak er at det er... For det første for meg selv har det en veldig bra funksjon. Det andre er at jeg tror og ønsker at det skal berøre andre mennesker. En annen sak er at veldig mange mennesker her i Norge er i en veldig schizofren situasjon, synes jeg, når det gjelder følelser. Jeg tenker for eksempel med... Det følelsen du ønsker å vise, som du har i deg, og det følelsen som du har lov å vise, som nok er bestemt av samfunnsformen vår. At vi lærer å stoppe til å være veldig mye mer i forhold til ting enn i forhold til mennesker. Og da blir du veldig fremmed i forhold til deg selv. Det er det du ser igjen i bildene her nå, denne fremmedheten. Først i alle de selvportrettene. Og der har du masse forskjellige attityder. Og hvordan han hele tiden prøver å få tak i seg selv. Han ser på seg selv, men så plutselig opplever han at han ikke klarer å få tak i den opplevelsen som er han. At han er så mange personer. Thank you.
Thank you.